dere, da skal vi starte opp igjen. Skal det hete der? Det skal hete trampoline. Trampoline skåstek taubane Rådhusparken Asker. Da skal vi starte med debatten. Og nå får dere muligheter til å kommentere de forslagene dere har presentert og hva dere nå også har diskutert ute på stands. Og jeg vet at det er noen zoner som har fremmet da at de slår sammen sine forslag. Så det vil vi også veldig gjerne at dere presenterer fra talerstolen. Og så er planen at vi skal ha en debatt som varer nå til inntil 11:45. Og så må vi ha nytt zonemøte, for da går dere gruppevis, zonevis, og bestemmer hvordan dere vil avgi stemmene. Og da får dere med dere et skjema. Men da åpner vi for ordet, så de som ønsker ordet til denne debatten viser det, og så skal jeg notere og ta dere i rekkefølge etter hvert. Og da starter vi med Tveit. Og deretter så kan, og så gjør dere dere klar, så det går litt effektivt. Etter det var det Levinsen. Ordfører, vi fra Borgensonen lurte på om det var lov å stemme på oss selv. Det burde jeg kanskje ha sagt, men det er en selvfølge i et kommunestyre at man kan stemme på sine egne forslag som man fremmer. Men det er lurt å lytte til de andres gode forslag også. Da var det Levinsen, og deretter er det Tandberg. Er det sånn at Risengas forslag med Dag på Vardåsen, det er jo mange som ikke har skiutstyr. Kommer det da inkludert i prisen? Det er det sikkert noen som etter hvert vil kommentere i debatten. Og hvis ikke kan jeg etter hvert også kommentere det litt. Men da, takk for det. Da var det Tandberg, og deretter Einstabland. Så må dere være litt rolige. Vær så god. Ja, ordfører, vi, Volden og Risinga, har gått sammen og har da samme bidrag. Ja, vi har samme ting. Vi har da, som er aktivitet i rådhuset, utenfor rådhuset. Og det er både taubane og trampoline. Så det blir aktivitet utenfor rådhuset. Takk skal du ha. Ordfører, så da har vi slått sammen de to forslagene, og det blir da på en total pris på rundt 210 000 kroner. Og da skal dere få skjemaer som viser at disse forslagene er slått sammen. Har jeg kommet ut av rekkefølgen da, eller var det riktig at nå er det Tandberg sin tur? Nei, det var deg, og da var det Einstabland. Dere var sammen. Så da er jeg Håvik. Og deretter Boja. Boje er det, beklager. Boje, og så var det et nummer der, hva var det? Takk. Ordfører, er det slik at å lage en fast utekino, er det, hvor mye koster det? Er det noen som, de som fremmet forslaget om forskjellige dager med utekino, er det noen som vet hvor mye det koster å få et fast sted? Takk skal du ha. Det vil sikkert noen av forslagsstillingene kunne kommentere. Altså kostnadene for én kontra tre utekinoer. Da var det Boje, og deretter Frøshaug. Ordfører, på Holmen så har de en bue der man kan leie slalomutstyr, så hvis man ikke har, så kan man eventuelt leie der da. Takk skal du ha. Da var det Frøshaug, og deretter Olsen. Ordfører, jeg skulle egentlig si akkurat det samme som Linnea, altså. Bare. Takk skal du ha. Da var det Olsen, og deretter Jore.
Ordfører, jeg vil gjerne påpeke at både taubane og trampoline er veldig sårbare for hærverk hvis de ligger så åpent til. Og de kan lett bli ødelagt i vær og storm og andre ting. Takk skal du ha. Da var det Jore, og deretter Heimli. Her argumenteres det både for og imot, hører vi. Ordfører, jeg har spørsmål til de som da har kommet med forslag om vanntrampoliner. Har dere tenkt på sikkerhet og alt sånt med vanntrampolinen og hva som kan skje? Takk skal du ha. Da var det Heimli og deretter Haukedalen. Ordfører. En ut kino koster 45 kroner. Nei, 45 000. Hva sa du nå? Ordfører, en ut kino koster 45 000 kroner. Takk skal du ha. Da var det Haukedalen, stemmer det? Eller var det Haukedalen som var oppe nå? Der kommer Haukedalen, og så var det Framnes som gjør seg klar. Ordfører, jeg skulle egentlig svare på det samme, men i tillegg til dette koster tre utkinoer 100 000 kroner. Takk skal du ha. Da var det Framnes, og deretter Brevik. Ordfører. Vi har et spørsmål til de som kommer trampolinen utenfor rådhuset. Har dere tenkt på hva som vil skje med fukt og råte om vinteren? Takk for meg. Da var det Brevik, og deretter Gråten. Jeg har notert 30, 38, 36, 6 og 7. Er det noen jeg da har oversett? Ja, men jeg har i tillegg 7, 31, 2, 14 og 13. Fint, takk skal dere ha. Da var det Gråten. Nei, Breivik var det. Breivik, og så Gråten. Ja, riktig. Ordfører, jeg lurer på det forslaget om zipline, om det trengs tilsyn til det, for det kan jo skje skader og sånt. Takk skal du ha. Da var det Gråten, og deretter Frøshaug har jeg notert. Ordfører, til de som sa det med trampoliner at det kan bli ødelagt ved været. Om vinteren så kan den stå ute fordi den tåler såpass mye. Men det er liksom etter hvert et år så må man bare skifte de som holder trampolinen oppe da. Fjærene. Takk. Takk skal du ha. Da var det Frøshaug. Og deretter Tandberg. Ordfører, det er sånn det er ikke en zipline, det er en taubane, og taubane er på bakken. Og til dem som sa det kunne være hærverk ved taubanen og trampolinene, er at taubanen er også laget av metall, da, så da blir det ikke så fort ødelagt det. Takk skal du ha. Da var det Tandberg, og deretter Barstad. Ordfører, for å svare på den argumentet at muligens det blir lett gjort hærverk på taubanen og utetrampolinene, så er jo rådhusparken veldig åpen for veldig mange å se, så det blir vanskelig å ikke bli sett når man gjør sånt hærverk. Og det er belyst, er jeg ganske sikker på. Så det blir i hvert fall, hvis man gjør hærverk, så blir det jo sett, og da man blir stilt til retten for det da, så det er som alt annet slags herverk. Takk skal du ha. Da var det Barstad, og deretter Olsen. Ordfører,
til den som kom med argumentet at vi om vi har tenkt på sikkerheten på vanntrampoliner. Ja, det har vi. Vi har tenkt at det på eget ansvar. Hvis man ikke kan svømme, så burde man ikke. I så fall må man i hvert fall ha redningsvest. Også til det med trampolinene og sånn. Har dere da tenkt på at hvis dere har to trampoliner, så blir det sikkert veldig fullt der uansett. Så blir det veldig mye sånn at de hopper på hverandre, og folk blir skadet og sånn. Takk skal du ha. Da var det Olsen, og deretter Våge. Ordfører, jeg vil også bare nevne at de årene vi har hatt vanntrampoliner ute her i kommunen, så har det som regel gått ganske greit. Jeg vet i hvert fall ikke om noen ganger det har resultert i alvorlige skader. Og de fleste som er smarte nok skjønner at man ikke bør svømme under en trampoline. Takk skal du ha. Da var det Våge, og deretter Levinsen. Ordfører, for det første så blir det også fullt på vanntrampolinene. De har jo vært mye brukt også, så det blir jo fort veldig fulle. Så det kan bli lite plass på de også. Og hvordan er det man eventuelt skal feste de vanntrampolinene? Og de kan ikke være for nærme bakken, siden da vil det være farlig å hoppe fra noen ganger. Flott. Takk skal du ha. Her kom det flere som ønsket ordet. Vi har fortsatt litt tid igjen, så det er mulig å tegne seg. Jeg har også en lang liste. Men når jeg setter strek, og vi er enige om det, da blir det siste mulighet for å tegne seg. Men vi er ikke der enda. Levinsen, og deretter Berge. Blir leie av skiutstyr inkludert i prisen, eller er det noe du må leie selv? Takk skal du ha. Da var det Berge, og deretter Saga. Ordfører, sikkerheten med vanntrampoline har blitt sjekket, og den må, det er en lengde ut på vannet og dybde som er en regel hvor langt du må gå. Flott. Takk skal du ha. Saga var neste, og deretter Gråten. Stryke Gråten. Stemmer. Da var det Saga nå, og så deretter Holmfugt. Ordfører, trampolinene på bakken tåler 800 kilo, så jeg tror det skal være ganske vanskelig for at ja, de ryker eller hærverk på dem. Takk skal du ha. Da var det Holmfugt, og deretter Kvare. Ordfører, dette er et spørsmål til de som hadde trampoline utenfor rådhuset. Ut fra det bildet så det ikke ut som det var noe sikker sånn nett eller beskyttelse rundt selve trampolinen. Så er det noen tiltak for å hindre at folk hopper på trampolinen og lander og brekker beina sine? Takk skal du ha. Da var det Kervare, og deretter Vettere. Ordfører, jeg har et spørsmål til Borgensolen. Pengene, eller de har lyst til å bruke pengene til UNICEF, som da videre skal gå til Jemen. Skal ikke disse pengene bli brukt og investert i kommunen for hva ungdommen og barna har lyst til å bruke det på? Takk skal du ha. Da var det Vettere. Og deretter gjør Kurland seg klar.
Ordfører. Dette et spørsmål til de som har trampoline og sånn taubane. Ja. Dere har argumenter om at herverk skjer som regel på kvelden, men at det belysning ute. Det jo fortsatt sånn at det meste av herverk skjer kanskje etter klokken 12, hvor det ikke noen ansatte på jobb. Og disse taubanene og trampoliner kreves også ved likehold, som kommer til å fortsette i mange år. Og spørsmålet så om dette et forbruk som kommer til å vare, om at noen kommer til å bruke det i det hele tatt, eller om man heller kan plante noen blomster utenfor rådhuset, og heller få en slags Frognerparken utenfor der, i stedet for å ha en taubane som kommer til å kreve mye penger i ettertid av installasjonen. Takk skal du ha. Da var det Kurland, og deretter Jore. Og da leser jeg opp de numrene jeg har. Det nummer 3, 31, 13, 14, 27, 45, 7, 11 og 42. Ordfører, vi i Borgensonen mener at vi har veldig mye her i Asker, og at mange av disse forslagene ting vi egentlig ikke trenger. At det for eksempel i Jemen og mange andre land, så trenger de pengene mye mer. Og vi har også et annet forslag om vanntrampoline, så det ikke sånn at vi bare skal bruke penger på Jemen. Men vi tenker at de trenger det mye mer enn oss, så vi skal være solidariske. Takk skal du ha. Da var det Jore, og deretter Kortinen. Kartinen det kanskje det heter. Vi klager, Kartinen. Ordfører. Igjen til de som kommer forslag til vanntrampoline. Det ble kjent for 2 eller 3 år siden, så ble vanntrampolinene trukket inn igjen etter at det ble funnet en dødsulykke ved Sandvika eller noe. Har dere i det hele tatt tenkt på for eksempel at det kan være slåsskampe på trampolina? Har dere tenkt på om det skal være en livredder i nærheten? Og så videre. Takk skal du ha. Da var det Kartinen, og deretter Frøshaug. Ordfører, det med at det ikke netting rundt trampolinen i bakken, fordi den i bakken, og det beskyttelse rundt fjærene, så det skal veldig mye til for at man faller og brekker et ben. Så det altså ikke netting, fordi det en trikstrampoline, og man hopper på eget ansvar. Tusen takk. Takk skal du ha. Da var det Frøshaug, og deretter Olsen. Ordfører, det jeg i hvert fall skulle si var at siden det var noen som hadde sagt at hvis det blir for fullt på trampolinen utenfor, så kan man også bare gå til taubanen da, fordi det blir litt sånn. Ja. Takk skal du ha. Olsen, og deretter Barstad. Ordfører, vi har for det første fått spørsmål om hvordan de blir festet til bakken. De fleste vanntrampoliner som blir laget er laget for å bli festet til havhunden med tau. Og det skal selvfølgelig vi også gjøre med sterk tau. Og så var det et spørsmål om slåsskamper. Og jeg tenker at det minst like farlig å ha en slåsskamp. For eksempel bare ute i vannet eller på en brygge som på en vanntrampoline. Og det liksom ingen som forbyr skoler fordi det kan oppstå slåsskamper der. Så. Moralen ikke slåss. Så da var det Barstad, og så Einstabland. Ordfører, dette med vanntrampoliner og regler og at folk kan bli skadet og sånn, det på eget ansvar. Samtidig, vi kan foreta regler, og vi kan si at det kan være så mange på trampolinene, og vi kan si at det ikke lov med slåsskamper, men det kommer alltid til å være noen som ikke gidder å følge de reglene. Vi kan lage regler, men vi kan ikke
si til folk at de må følge dem? For det kommer alltid til å være noen regelbrytere her der ute. Takk. Takk skal du ha. Moralen fortsatt ikke slåss. Og da var det Einstabland, og deretter Jørgensen. Ordfører, det spørsmålet om det kostet penger å leie utstyr på BUA, det koster ikke penger, det gratis å låne skide. Også til det om vedlikehold på trampolinene eller taubanen, så det sånn at taubanen laget av stål, og det også fjernet i trampolinen, sånn at det vil ta ganske lang stund før de må byttes ut. Det som eventuelt må byttes ut etter en stund da selve den der matta som man hopper på, men den koster ikke så mye å byttes ut heller. Takk. Takk skal du ha. Da var det Jørgensen, og deretter Gråten. Nå begynner det å bli færre som tegner seg, og det tyder vel litt på at debatten begynner å nærme seg slutten. Og vi skal også ha tid til zonemøter, for dere skal jo avgi deres stemmer. Så hvis innleggene nå går over i færre spørsmål, for når jeg setter strek, da blir det ikke mulig å tegne seg til å svare på spørsmål etter det. Men ja, da skal vi si at jeg tar et par innlegg før jeg setter strek. Så da er det Jørgensen først, og deretter Gråten. Ja, ordfører. Jeg lurte på med disse vanntrampolinene, fordi det jo et forslag som ofte gjentar seg gjennom årene. Og det da sånn at disse vanntrampolinene ikke varer mer enn en sesong, så at det blir en gjentagende utgift hvert år? Eller har man en sikkerhet i at den kan tas ut igjen neste år og året etter der igjen? Takk skal du ha. Det nesten fristen at å be Bjørn Erik Olsen svare på det spørsmålet. Men jeg tror, hvis jeg skal prøve å være litt seriøs på det, at disse trampolinene har en viss levetid. Det kan være ett år, det kan være to år, tre år. Det kommer litt an på bruken og på kvaliteten. Men vi har eksempler på trampoliner som har vært i flere sesonger. Og det er jo målet. Da var det Gråten, og deretter Hagen. Ordfører, til de som sa at det dårlig sikkerhet på trampolinen som skal stå utenfor rådhuset, de fleste sikkert her har vært på en trampolinepark, og det er liksom sånne store firkantet trampoline på en måte da. Og det er sånn som de, og det er ganske vanskelig, eller hvis du prøver hardt nok da, så kommer du til å treffe bakken hvis du hopper veldig mye. Og for sikkerheten, det er bare lov til å være en på selve trampolineomgangen da. Takk skal du ha. Da var det Hagen, og deretter Avil. Ordfører, jeg lurer på om trampolinene og taubanen er forsikret hvis det vil skje ulykker og skader. Takk skal du ha. Da var det Avil, og deretter Satueva. Og dere, da ser det ut som nå begynner tiden å gå, og da vil jeg foreslå at vi setter en strek, det vil si at de som ønsker ordet nå må vise det mens Avil har ordet, og etter det så setter vi strek, og da kan man ikke tegne seg lenger. Kan kommunestyret være med på det? Er det greit? Og så skal jeg si hvem jeg har på listen først, så dere får vite det. 37, 2, 36, 16, 10, 13, 32, 14, 35. Så da kan de som ikke er ropt opp, men som ønsker ordet, vise det under dette innlegget. Vær så god, og deretter Satueva. Ordfører, jeg skulle svare på det spørsmålet fra en jente som spurte om pengene fra de unges kommunestyret ikke skulle gå til barna som bor i Asker, og ikke til barn i hjemmet, for eksempel. Det er ikke vårt forslag, men vi likte det veldig godt, og ifølge FN så dør det et barn i hjemmet hvert tiende minutt, så ved at vi kommer med et slikt forslag, så støtter vi barna i hjemmet og sender en klar beskjed om at vi bryr oss, og det tror jeg at på en måte er noe veldig bra, og andre folk ser på Asker kommune som en kommune som støtter slike kriser, og at elevene bryr seg, det er enda bedre. Fint, da er strek satt, og i tillegg til det jeg sa i stad, så har også 9, 7 og 31 tegnet seg. Er det noen jeg da har oversett? Det er det ikke, og da er det ikke mulig å tegne seg for å ta ordet, men vi har fortsatt en god taleliste igjen.
Så da begynner vi med Satueva og deretter Tandberg. Ordfører, ulykken med Sandvika var dødsulykken var at det var ikke en vanntrampoline, det var en vannhinderløype, så og da trenger man vakt og sånn, men å ha en vanntrampoline, da trenger man ikke vakt eller noe sikre. Takk skal du ha. Da var det Tandberg og deretter Berge. Ordfører, jeg er så klart for å hjelpe til i den humanitære krisen i Jemen, og jeg har jo veldig lyst til at det skal bli bedre der. Men jeg leste i en NRK-artikkel for et par uker siden at akkurat nå så er det mat som er utplassert i Jemen som ligger på lagret og råtner, fordi det er distribueringen av maten som er den utfordrende delen. Er det, har vi noe, liksom, fordi det blir jo sendt mat der, men har vi noen måte å løse problemet med at det er vanskelig å fortelle det, eller sende det videre? Takk skal du ha. Da er det forhåpentligvis noen som kan kommentere det, for nå er jo strek satt, men vi har fortsatt en del på listen. Berge, og deretter Håvik. Angående, ja, ordfører, hvis du ser at det er mange på vanntrampoline, så kanskje du burde vente litt før du går på den. Takk skal du ha. Da forstår jeg det sånn at Håvik frafaller. Og da er det Tveit. Og deretter Olsen. Ordfører, jeg har et spørsmål til den gratis skidagen. Hvis det er folk som er helt nybegynnere på ski, setter ut for i Vardåsen, som er kjempebratt, så fiker de ut i skogen og har ingen kontroll. Så da, takk for meg. Takk skal du ha. Da var det Olsen, og deretter Bakke. Ordfører, på vår skole har vi en årlig skidag, hvor de fleste går bare en langrennsløype til sånn der, et tilpasset lengde og vanskelighet etter hvor store de er. Men hvis fra femte og oppover så kan man dra i slalombakken hvis man har erfaring, utstyr og tid. Takk skal du ha. Da var det Bakke og deretter Barstad. Ordfører, til det med blomster i stedet for taubane og trampoliner, så blir ikke det samme effekten med aktivitet hvis du har blomster her. Takk skal du ha. Var i alle fall en helt annen type aktivitet. Det er godt poeng. Da var det Barstad, og deretter Brevik. Da har det blitt litt tull rundt Jemen, ser jeg nå. At det er noen som mener at vi ikke kan sende videre penger. Men på skolene for eksempel, så var det nesten ingen som kom med forslag til hva vi trenger her i Asker. Og det var tydeligvis fordi vi hadde det vi trengte, følte de. At vi hadde liksom alt. At Asker var en så bra kommune. Og derfor tenkte vi at de i Jemen trenger det mye mer. Og samtidig, hvorfor skal vi egentlig bruke noen penger på ting som vi tror vi har lyst på, men som vi egentlig ikke trenger, når vi kan gi det til noen trengende? Takk skal du ha. Da var det Brevik, og deretter Kulan. Og nå er vi helt mot slutten av debatten. Ordfører, er det slik at man kan hoppe med sko på disse trampolinene utenfor rådhuset, eller er det sånn at man må ta seg skoene? Da burde man i så fall ha et sted man kan ha skoene sine for at de ikke skal bli våte av gresset, eller at noen ødelegger dem. Takk skal du ha. Da var det Kurland som var neste nå, eller var det? Jo, det tror jeg det var. Riktig, Kurland, og så Gråten.
Ordfører, når det gjelder den utekinoen, så sa jeg at jeg hadde lyst på tre utekinoer som kostet 360 000. Jeg lurte på hvorfor de ikke sendte det som et oversendelsesforslag, eller bare valgte to utekinoer. Jeg skjønner at det var fordi at de hadde lyst, fordi at kommunen blir jo større, men de kunne jo sendt det til oversendelsesforslag, sånn at de voksne kommunestyret kunne ta seg av det. Takk skal du ha. Takk for meg. Da var det gråten. Og helt til slutt er det Frøshaug. Ordfører, jeg har bare et spørsmål, fordi de fleste i voldenssonen ville at jeg skulle svare på en ting, og de fleste, og jeg hadde lyst til å svare på og stille et spørsmål om en annen ting. Kunne jeg sagt begge? Du kan få si det du ønsker fra talerstolen, ja. Så jeg kan si begge tingene? Ja. Ok. Til de som sa at jeg er lov til å hoppe på trampoline med sko. Ja. Den, hvis de fleste står på bildene, så er den gul, og da kan den fort bli skitten. Men det er lurt å hoppe med sko, og du kan, man kan skifte den senere. Og jeg lurer på, hvordan skal man få senket den tingen som holder fast vanntrampolinen? Da er det ikke flere som får lov til å ta ordet for å kunne besvare spørsmål, men det, jeg kan vel svare på det, at det, gjort, det må gjøres en avtale med idrett og friluft, som må ta ansvar for å da feste disse vanntrampolinene på forsvarlig måte. Og det har vi gjort før, og det tror jeg vi skal klare igjen også, hvis det er det de unges kommunestyret ønsker seg. Til slutt, som skal få lov å avslutte den historiske debatten i de unges kommunestyret, det er Frøshaug. Siste ordet er ditt. Ordfører, det jeg skulle i hvert fall si med, eller i hvert fall det jeg skulle si var at det med forsikringen til taubanen er at alle taubaner kan man fortsatt skade seg i, akkurat som den taubanen vi har lyst til å ha utenfor. Og vent da. Ja, det er eget ansvar til å ta det om banen i hvert fall. Takk skal du ha. Og dere, da er debatten avsluttet, og det er ikke mulig fra mitt ståsted å kunne forutsi hva som blir resultatet etter avstemningen. Men det som nå skal skje, det er at vi går i zonemøter. Dere får cirka 20 minutter, hvis dere trenger lengre tid, får dere si fra, men vi har satt av cirka 20 minutter, hvor dere får et skjema, og dere gir poeng. Og det er sånn vi voterer i disse bevilgningsmøtene, at det dere ønsker først, det dere prioriterer høyest, det gir dere 10 poeng. Nummer 2 gir dere 7 poeng. 3, 5 poeng. 4, 3 poeng. Og 5, 1 poeng. Og når man da summerer opp, så gir det et uttrykk for helhetlig hva de unges kommunestyret prioriterer øverst. Og da blir det jo det som får første prioritet som går gjennom. Men det er ikke sikkert at det som får nest mest poeng kan gå gjennom. Det kommer an på summen som er igjen. Så må vi bare se på list